round. Black versus one on one. Ja, da vi tilbake med Street Fighter foreløpig. Beklager ventetiden, vi hadde dessverre ikke alle karakterene klare på den ene maskinen som var på skinnmaskinen. Så det ble gjort da, så er vi klart å gå. Ken, beklager, vi er på etterskudd uansett, men vi kjører på, sånn her, vi ser. Den bracketen er allerede i gang, så det kan du se ved filmmessig på chatten. Og så må jeg bare beklage i forhånd at jeg kan ingenting å spille, så jeg må prøve å solo dette her så best jeg kan. Så må ikke deke på Ken, og vi kjører Ken på blank. Ok, må ikke dekke on the run her, fordi han kom ikke så langt i dagens sekunder, så han glemte å registrere seg. Så han har mye fire i seg i dag for å komme langt. Jeg skal bare få bytta på layouten, så det blir litt bra for dere. Det gjør Skal det sammen med å være klare, så vi kan se på det. Så ser vi en gang inn i lyset. Åh, what a whiff, hva er nok i dekket? Åh, kommer det noe fanns til hans her? Ok, en grab, vi grabber. Så stig back turn and roll, uff. Det var jo kult. Ok, vi har en spin. Oh, DX, get out of here. I'm going to wall pressure her. Look it. Oh, her kommer det electrics. Bra kraft over. Sånn, ja. Oh, slide in. Ok. Oh. Oh, ok. Det så merkelig ut. Må ikke det ikke jobber seg hardt inn for å få en til noe her. Åh, blokka den dit. Åh, treffer den! Litt liv igjen nå. Åh, no mer! Bruker de, går med super. Må ikke ta det. Ja. Det var første game. Første game, ja. Straight in. Åh, stilig out there. Pressure, pressure. Igjen, velkommen til Ranking Battles Norge, kickoff. Street Fighter-turneringen. Ja, dette den siste turneringen for i dag, etter lang sessions. Lang pause. Lang pause. Åh, nice grab, inn til veggen nå, må ikke dekke nå, inn i pressure. Prøv å få inn i pressure runda inn. Åh, crazy stuff. Ok, må ikke dekke igjen. Er klar nå. Som sagt, han er på revansj, han er revansjugen i dag etter han har klart å misse sign-upen for Tekken 8 i dag. Ja, stemmer det. Så han hadde egentlig ikke lyst til å spille sikkert Street Fighter i dag for det. Men etter å ha liksom chilleren, så har han vært å kommentere, så har han fått en ny fire inni seg. Ja, det syns jo når han spiller. Ja. Spiller bra, det. Wait, vi gjør det selv. Og trade, counter hit på begge. Åh, bruker super! Åh! Åh, droppa han! Åh, crazy stuff! Åh, nei! Ja, nå! Dere ikke tar det! Ja! Med en critical arc. Hva er det det heter?
stilig greie fra Makedaki. Ja. Jeg ser vi har request på chat, men vi... Oi, det var ikke meningen å pinne. GG, så. Sånn går det når jeg har lite skjerm på... Vi tar de som ledige, for vi allerede på etterskudd, men vi prøver så godt vi kan å cape til... Ja, og nå det Kuli og... Kuli og Malen. Ok. Yep. Vi kjører Frozen 2 fram til topp 8. Vi kjører Frozen 2 fram til topp 8. Stemmer det. Vil ta hava. Det var på det det stod på neste år. Hva har man ville online-mix? Mix? Mix. Nicknames. Ja, Nix, ja. Ok. Det er ganske populær, I guess. Ja da. The wind's always on my side. Vi får se på bitta sånn, så vi ser disse spillerne. Ja. Ok, vi kjører button check, så bare vent litt på det. Ja. Ja, sånn det. Vi må prioritere spillere selv på Steam. Sånn går det. Button check. Nå kjører du, ja. Ja, button check. Maha skal gå ut karakteren til Tom. Karakteren til? Til Tom? Ja. Til Tom. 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 Ok. Skal vi se noe da? Begynner sterkt ut av den game. Begge to. Ja. Det er fint vi måtte laste ned den I dag. Vi har faktisk en DLC-spiller her. Ja, faktisk. Det var en grunn til at vi måtte bruke tid av oss for å få det I gang. Kan du en trådskip? Åh, bra, Premier! Ja. Presser inn, ja. Vokser selv med snart tobar for Kuli her, med Rashid. Oi, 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 mye dansing her! Stilig! Ja. Kuli faktisk storfavoritten her. Ja, Kuli god, ass. Ja, ja. Åh, spennende meter! Yes! Time for the werewolves! Inn til... Åh, nå skal vi ut, men det vi hittet med alle. Du har opptatt det nå. Yes. Åh, han så aggressiv. Ja, og det vanskelig når det minimix. Bra. Nå det. Nå det master. Åh, stun, this is gonna be a problem. High damage. Ok, ikke så mye da. Ok, ja. Bli med. Oi. Ja, men... Skal du sikkert? Det var halvt liv. Ja. Se på den demmelsen da. Fy faen dag, dårlig. Bra throw. Bra pressure her også. Mm. Jada. Bra throw break. Her kommer den. Så rar den igjen. Bra. Nice. Sånn som vi sier, Jase, slide du. Yes.
Slag du. Oi. Free hopping her. Ok. Litt IS for å få han under kontroll. Bra tracking. Ja, viktig moment der. Og viktig impact. Ja. Da skal jeg igjen. Det er den for Maha. Bra, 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 bra lovlock. Ja. Ok, The Werewolves her kommer. Oh, nice! Det her får vi en del damage. Ja. Inn i hjørnet med det. Ja, jeg liker det. Jeg var langt jeg kunne hoppe, altså. Oi, ja. Oi. Into the grabs. Oh, det her burn nå da. Det her kan bli ille. Første game til Kuli. Ja. Det var enig mye da. Hoppa rett inn igjen. Ja. Minimum av dette er følelse 2, frem til Venus og Anna. Oh, what a whiff, men den var ikke helt klar for å hoppe følelse 2. Bra defense, ikke? Oi, oi, oi. Ikke throw skip. Litt pressure nok med Aha. Oh, bra overhead. Vi må jobbe frem med å få finne seg dette her. Det skal være nok. Nei, det var litt for tidlig med den siste komboen her. Her kan det koste. Han koste dyr. Jeg sa at han koste dyr. Oi, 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 smid. All good. Vi får høre at det er gutta bak der, det koser seg. Men siste folk her har ikke helt sett på, så de hører jo alt. Ja. Så det er jo valgfri. Oh, nice. Stilig se på det der, da. Ja, den går inn et counter. Helt igjen, Trunners counter. Åh, bra throw. Ja, inn til veggen. Oh, what a whip! Det er punish, though! Han er ikke klar for det her! Han trenger jo mest! Jeg tar på det! Åh, det var ikke et viktig moment for Maha. Åh, bra, Tom! Tydelig combo. Ja, det blir combo. Det blir fint. Nei, jo, det der, ja. Men finner ikke den. 2-0 til Kuling. Ja. Kul å gå videre med å ha dere losers. Det får jeg være på. Da får vi opp neste match. Veldig dedikert gamer. Det er også en matter om han har skala eller ikke, men han kommer her for å pressere. Yes. God sport, det er liksom god, hva kaller det? Commitment. Ja, det er det. Ordentlig commitment. Ja. Da får dere matchen deres, nå vet jeg ikke hvem som er hvem. Finner vi det snart, det ser vi da. Jeg skal spørre. Ja.
time and I shine under pressure. But life's been trying me, I learned all my lessons. I realize I gotta kill all my blessings. I'm working hard every day to be a better man. If practice makes perfect, then I'm already a veteran. I suffer from defeat, so success is my medicine. Destined for greatness, so you know that I'm back again. I'm back on my feet after I fell dead. I was ready for a fight, never back then. At this point, I'm fighting for pride. Det er spillerne klare. Som sagt, hvis dere trenger noe mer informasjon på som sagt, informasjonen om det som skjer med ligaen og sånt kan du finne på Arbinovis nettside. En fin oversiktlig liste finner dere der om turneringsstruktur, poengstruktur og timeschedule. Stemmer det. Så vi kjører i hvert fall totalt 5 ganger i løpet av året, og så har vi en helsekur ved 17. høsten. Det etter Sverigen. Stemmer det. Som sagt, når det gjelder community og sånt som det, så finner du all informasjonen her på våre nettsider. Vi kommer til å legge til noen ekstra nye som vi har fått informasjon på, så bare stay tuned i løpet av få dager. Som sagt, vi har vært heldige med at vi har fått litt drahjelp av e-sportalliansen og sparebanken i Stiftelsen. Takk for dem så har vi fått muligheten til ja, og andre diverse utstyr som vi har holdt på lenge, samtidig spart på lenge, samtidig med hjelp av verdien medlemmer som har spittet inn penger på medlemskap og kontingent. Og det var jo på tide å vurdere utsiden vår. Det poengsystemet vårt. Vi har endret litt fra i fjor. Så vi prøver å gjøre litt mer strukturert sånn at man tjener på å være på flere locals-turneringer. Yep. Mest mulig. Så det jo greit. Dette timeplanen. Så selvfølgelig, dette informasjonen finner du også på Arbinovis nettsider. Vi har kjørt kickoff i dag. Kickoff i dag med alle tre spillene. Så kjører vi med vinterferie neste torsdag. Så da det ikke noe, jeg tror ikke det noe casuals neste torsdag. Nei, jeg tror ikke det. Men i hvert fall ikke noen turnering. Men torsdag etter 29. februar så kjører vi Tekken 8, og da tar vi en spill om gangen. Men du kan selvfølgelig spille free play her når det turnering i en annen spill. Og du kan delta i alle spillene du ønsker, selvfølgelig. Men ja, mer informasjon finner du på nettsider. Hvis du ønsker å hjelpe oss selvfølgelig, så det bare å melde deg inn på Arbi Norway. Dette årlig kontingent, så den går ut uansett når du gjør det på året. Det fases ut ved 31. ut året, en nyttår. Så da må man starte på nytt igjen, for eksempel. 100 kroner koster selvfølgelig. Det hjelper ganske mye på oss, og du får beneficial hvis du med på turnering på oss, spesielt i local Yes. Alle turneringene vi holder ut av webbyen blir gratis da. Ja. Da får vi majoriteten av det. Beginning operation. Nå kjører vi i gang. Prepare yourself. Kjempe Dalsim. Ja. Dalsim med sine lange armer, lange lemmer. Ja. Spillerne klarer det som de merker å være med i hvert fall. Kan du finne ut av det? Ja, ja. Bra kompis her. Ja. Oi, oi, oi. Åh, kom igjen med en kick der. Stilig. Masse pressure hos dere to her. Ja. Yeah.
Oi! Disse lange øynene, altså, det helt utrolig. Ja, helt sjukt. Åh, the limbs. Ok. Han er så god på zone, han Daltim. Ja. Yeah. Det er vanskelig å approache, nå er det stiletten. Men stiletten er ikke redd, går rett inn. Ja. Yeah. Han vet han kan. Åh, se hvor stilig det er. Oi, oi. Ja. Det er første game. Rass på. Får vi litt coaching ved siden av, selvfølgelig. Det er jo ganske gøy. Altså, vinneren på coaching, det er gøy. Ja, ikke sant? Ikke face her, så lett på. Her er de sin egen side. Du ser jo spesielle hitbox, ser jeg. Ja, det er Sparty, det. Har du sett noen lignende før? Sparty, ja. Sparty, ja, det er Sparty. Aldri sett noe det heller, ja. Midset-coaching, er det greie? Det er greie, spesielt i Tekken. Yes. Jeg vet ikke om Street Fighter hvertfall. Men det er vi Tekken-gutter, hva er det? Ja, ja. Det er bare at du får bare kun lov til å ha en coach. Ja, en coach til løpet av setet. Og vi kan være litt mer strikt og ha en gjeng på gang hvertfall på en gang. Ja, stemmer det. Men det er ikke så ille. Nei. Jeg har sett det være ut scenarier i teknologi, for eksempel hvor du bare står der og prater i 1 minutter eller 2 minutter, så det er utenlig. Ofte så er man flinke til når det gjelder coaching og bare komme inn og si noen små ord som trengs å gjøres. Det er ikke viktig å sitte og stå der og diskutere. Det er ikke alltid de tingene med coaching og hjelp eller i lengden. Ja, så er vi allerede i gang og klart for Sparfy. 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 Jeg kommer til å butche navnet Spirsky her i løpet av dagen. Oi! Her kommer Bellaren. Boom! Så mye ut av den her. Sparfy tok faktisk første runde, rett så greit, egentlig. Det synes jeg at han tar andre runde også. Gjorde det, ja. Hva går til de tenker? Jeg vet ikke, det er... Mer zoning, kanskje? Åh, stilig! Ja, det er mer... Oi. Mer sikkerhet på zoningene sine, ja. Yes. En igjen. Spennende kamp. Ja. Jeg vet ikke hvilken type coaching jeg kommer ut fra, men det virker til å ha jobbet. Tror du det? Sånn ut. Stilig, Antir! Oi. Det er en pen. Den ligger det på vitt. Ok. Good darling. Tenk det første game. Ja, bra der. Holding distance. Bra. Yes. Det er til å slite med å komme inn nå, ass. Ja. Bra, Sparfy. Har du zoning-karakter til luft? Ah, stilig! Der kom du inn, du! Ja, endelig. Men det blir vanskelig å komme inn. Begge vi kommer grabs. Low pokes. Mr. Grabs! Ja, men! Kom med sin egen! Riktig tidspunkt! Kjempebra! Ikke igjen. Ja, sant. Ok. Se det skal være nå.
da, ja da, ja da. Da en silett på adjørene, den ser som har funnet på koden nå. Ja. Nå den inne i fjetet på. Ja. Oi, oi, oi. Treffer den? Ja da. Ja, ja, ja. Men det nok å kill da? Det kan jeg se. Boom! Boom! Der var han, Skeletto. Vi kan videre. Inn til... The Semis. Da kjører vi andre mot Flabbedob. Vi har en som ønsker å få inn i Flabbedob at all cost her, hører vi langt ute, siden dere ikke hører for Flabbedob. Det var litt morsomt. Bracketen for i dag. Nærmere stopp 8. Neste match Android 21 mot Fabidau, som skal kvalifisere seg til den siste vinner seg med Faron Spot. Som sagt, hvis dere ønsker å finne ut mer informasjon av det som skjer her på huset, så er det bare å gå på, Albin Norveys nettside, så får du finne ut mer informasjon der. De som lurer på når neste skjer, spesielt for Street Fighter, så har vi da neste turnering 16. mars, hvis jeg sier riktig her. Selv om det er en stund til, så er det alltid greit da, for da kan man prakke seg til turneringen. Sagt, vi kjørte da dette kickoffen i dag. Startet den klokka 12.
startet ikke helt nøyaktig på når det kom til time og sånt, men så går det hele tiden. Men vi har fortsatt til gode av tid og kontroll i resten av turneringen i dag. Det går jo helt fint. Jeg tror vi har spillet en sånn klare. Bra dag. Ja, i dag har det vært en bra dag. Yes, det har vi. Med 41 påmeldte, så er det jo crazy greier som det. Som skratt til sammen? Ja, ja. De fleste kom for tenke, da. Fordi det tenker jeg ofte først til... Ja, men det var jo ikke det. Det er et spill, da. Det er det. Det har vært det her hele dagen med oss. Coming up next. Geil. Fått så bra skruff han nå, ass. Let's get this mission started. I don't want him. Jeg antar det riktig. Ja. Det det. Jeg vet at Android spiller i dag. Ostidig. Jeg kan bedre fast at det blir litt screen-tearing av det. Så har det noe vi har ikke hørt. Ja. Åh, oh, bra! Oi! Åh, bra! Nei, ikke det var det først! Just on another level. Round two. Fight! Det er ikke sex her med en femmer, eller? Det blir en gøy gap, jeg liker Yuri. Ja, det er vel din karakter, femmer. Det er det. Oh, stilig. Bra åpning. Bra åpning. Stilig. Stamp it. Hva det er det andre som bruker det? Ja, ja det er det. Han har gått bra da. Nå får han litt damage også da.
Half-Life, nesten. Den som vinner med denne her, skal møte en direkte I scenen. Oh boy! Big whiff! Big whiff! Første runde til Android. Yes, running in. Oh, nice! Nice! Og hoppa over den også! Det helt sykt, jeg vet ikke om det var den lyden også. Oi, ok, kanskje jeg ikke var veggen der. Android spiller 5D chess. Ja. Nice. Her damage. Skull damage. Skull damage. Masse mer damage! Det var gøy. Det var hype. Det var hype. 1-1. 1-1. Vi kjører på. Vi ikke ferdig. Clip that. Clip that, motherfucker. God damn. Okay, off. Bra pressure. Bra respons fra Yuri. Oh, nice. Yes, yes. Bra. Fortsetter å kjøre her. Ok, fant det. Skal gå inn med en grab. Tidlig. Klippa den, Android. Bra grab. Super inn. Ikke noe her! What the fuck? Den delaya den der. Stilig. Bam. Spenster meter. Inni grab. Potential matchpoint på Android her nå. Kan ikke bytte ha gjort mye på. Kom inn med Inea, men oi. Jeg tror ikke den I tide I hvert fall. Bra anti-airs her altså fra Android. The whiff was not ready for that. Playing the footsies game here. bra blocks. Bra blocks. Stilig, confirm. Den spenns den lite. Boom. Greit, masse damage. Treffer den. Nå jeg blokk han! Full ikke gikk fullført helt omkring. Heavy hitters, ja. Men mister vi der, da. Nesten mister jeg konsert av den! Dette crucial. Må bruke mest. Oi. Nydelig kombo! Er det det? Ja, nesten. Nei, my god, det close. Ready. 1-1. Vi ikke ferdig, gutta. Siste runde. Ja. Final round. Feeling it other round. Bra jump in! Men bra blokkning, altså. Ikke gjort det kommer der. Litt svårt det der, altså. It's falling apart for Android. Never mind. Spoke too soon. Nice. Stilig han der! Nå det Fabidog som mistet stammen her, så nå en. Inn igjen. Inn på. Nice impact! Kasten! Dette her kan vel bli massive damage. Boom. Oi. Ok. Alt. Decides her. Still har en bar igjen. Nice! No one took him! Oi.
Jeg var kaos rundt flubbe. Damn, so I'm across. Det der var tight. Det var surt for flubbe. Han var ikke fornøyd der, ass. Det er helt lov, det er helt lov. Oh, ja. Oh, yes, oh, yes. Det var et hype set, ass. Ja, ja. Det var hype som faen. Åpne opp litt, så det fint, da. Da, ladies and gentlemen, da vi på topp 8 av turnéen. Siste topp 8 for i dag. Vi biter streamtitlen også. Sånn. Også, nice, nice, nice. Så er det bare å se om vi rekker å fortere alt som vi trenger på. Så er det jo ikke en venteklubbedøv og Daki som skal spille mot hverandre nå, off-stream. Det er kampen om topp 8, selvfølgelig. Så dette er topp 8 så langt. Bra. Kommer det seg ut? Ja, litt faktisk. Jo da. Så er det litt mot... Bra confirm. Her er det kombo. Ja. Inn i hjørnet igjen med det. Neida, jeg vil ut. Men ja, det var liten bekastning. Oi, hvor ble vi? Hvis det er litt sykert av den der, men det er til koste. Oh, stilig. Bra throw. Det var greit at vi skal kaste med en fellow fanser. Oh. Begge to hjemme nå. Ja, nå har jeg tid igjen. Sparks. Kast igjen ut. Bra blokk. Red Desert Storm didn't really do much, men vi får se. Ja, bra. Blokker masse. Ja, ja. Ja, veldig redd. Veldig redd. Bra støff!
Stockholm eller något sånt. Nej, spännande. Jag vet inte vad det är. Ut av den, og det at Tiretto nå under pressure. Den kunne vel ikke så mye litt til igjen da, for å komme seg rundt. Oh, ok, spenst Jesus Storm. Into grab, det er mix. Åh, oh, stamina broken. Åh, oh, spenst the zipper! Oh, spenst the zipper into reverse! Ja, det er det. Åh, ja, vi får se meg her. Final round, din rette settes her i etterpåte. Yes, 43. Er det hele? Hvorfor det? Ja, jeg tror ikke det vil være hele. Ok. Vi er en long run, men det går fint. Ok. Empty da. Da ikke de stønn her nå. Åh, stønn! Dette er problem. Problem! Er det? Nei, nei. Oh, no, droppa! Droppa! Oh! Kom seg ut da med et lite hårpill. Flaks der, men siden at det droppet kom på det, og så gulig, men det var kurs nok. Så litt å kappe deres. Double-check on at ja. Og bra escape. Mer pressure fra Kuli. Stiletto kommer seg ut. Ja da. Ja, jo. Tilbake nu. Bra keep out. Bra keep out. Throwing. Stilig conversion til combo. Bra hit for Boris. Åh, han kommer ut altså. Get off, mitt ut. Åh, herregud. Mye pressure, altså. Her kommer Tornadoen. Det er på start. Her spiser han opp barns, ja. Åh, ja. Begge litt gyrbjørn. Der, ja! Stiletto tar første. Best av tre. Det er første med det set. Spiller så... Resten av PO skal vi fikse det, men jeg tipper på vanlig setpoint. Vi kan velge selv om vi følger det, om vi følger det. Åh, ja da. Hvis det blir følelses 3, så blir det følelses 3 i hvert fall. Ja. Boom! Nei, jeg tror. Det var følelses 2. Følelses 2. Da er det finalen som er toppet til Pacify. Ja, riktig. Da er det nå... Vi har vel en...
er Mokideki og Ambroy. Til topp 8 her på Slim. Åja, ok. Nei, det gjør vi ikke. Eller gjør vi det? Jeg litt usikker. Vi gjør det faktisk. Ja, ja. Jeg guess vi har tid til det. Så gutta har det livlige som vanlig. Gutta har det, gutta koser seg. Ja. Ja, det vil si at dette her da... Dubbeldubbeldekk. Det innehuset da... Top 8 qualifier. Den som skal kjempe om, og den skal slåss mot Søyuken. I always ready for a fight, never back down. At this point, I'm fighting for pride, I'm fighting for life. Reputation on the line, so I'm fighting for mine. You ain't gotta really like me, but you respect me. The wind's always on my side. I'm ready for a fight when it's on its own. I'm charging like a bull when it's on its own. Sånn ser det ut forløpig nå. Disse to her spiller på den siste porten der nede. Ja. Ja da, nå kjører vi. Med bit da. Jeg må spå, må lagre. Så det lagre? Der ja. Stemmer det. Ender det noe tid da? Jep. Det blir ikke kvitt disse her, vet du. Nei, det hjelper jeg kanskje. Vi er så gjerne. Åh, bra det. Den får dere oppdatering utløpende. Hvis vi har spoilers, så finner vi den ut på... Ja. Oi, hvor en jump! Venstre bedstorm. Åh, vi kan jump over! Stilig! Stilig! Damn!
Find hans, hans jumps er on point, ass. Yeah. Oi, oi, oi. Good timing på de der, ass. Flubbedubs. Flubbedubs. Åh, oh, stilig crossover. Ja, ja. Det er så kjapt. Oi. Ja. Hei, hei, hei. Bra, bra, bra. Inn i veggen med deg. Åh, oh, vi ferder da også. Ja, ok. Kan vi få begge. Åh, oh, åh. Sweep. Ja, finner ikke noe connection til den. Vennen av det. Intakt. Heldig at Dak ikke hadde veggen der, så jeg tror det var game over. Yes. Ok, bra. Bra jump over. Ja. Impact. Oh, stunned. What's the option? Is this dead? Nei, men du har bar da. Skal du bruke den? Åh, det er close. Åh, fucking pistol da! Fucking pistol! Oi, oi, oi! Uff, det var pressure. Ja. Åh, nice. Det kommer seg ganske dritt inn, Blood. Åh, åh. Det kan komme seg ut med overhøy der. Åh, spens the desert storm. Ok. Stilig. Ja, bra, bra, bra. Ja. Bra, getting out. Hei, hei. Bra jump in! Igjen! Han connecter den på den perfekte tidspunkt. Mye skade på den, da. Oh, nice. Ja, bra der. Følgelig bra. Tre bar, da. Dette er... Åh, oh, bra, flippet opp. Åh, han dodger den så veldig svært. Åh, kom igjen, da. Han burner ut alt han trenger! Han måtte ta en sjanse, en risk. Fint i land. Ja. Dekker sliken, sliten nå. Ok, Dekker går inn nå. Hvis det er muligheten nå, så er det nå. Må si at Dekker har spilt veldig bra. Flubbet over, sånn steppet bedre. Bra! Der er den, ja. Ikke ordentlig den. Bra throw. God throw. Fortsatt med veggen. Ja, bra throw tilbake. Ja, min spil, side spil. Nå er det de som kan gjøre det. Stilig! Master din, da. Skal du ta en grab? Jeg gjør det en gang til. Det som er ikke good for once. Nice one! Åh, hoppa over. Perfect. Igjen! Det var to en gang i heldig. Heldig boy. Dekker bare sier, stay away from me. Bra throw escape, stilig. Viktig! Spens til nider. Synd! Synd! Bra til Dekke! Oi, oi, oi! 1-1! Så det er det når du leker med vinden, når du kan bli fortørst ute der. Ja, ja, ja. Dekke som er god på... Shit, ikke shit-talking, men... Det er en special word for det. Ja. Jeg vet ikke selv om det er bra. Ja, ja. Bra jump over! Husk, dette er kryptoniten til Mokki Dekke. Han håper innerst inne at Flubbedubb ikke kommer fra videre ut. De to er kanskje man blir rivaler på begge spillene. Åh, har de det? For Tekken opp til å slutte av det. De har spilt veldig mye sammen. Ja, de har det. Ok, impact! Done, hvis ikke de mister kontrollen. Han har den her. Ja da. Sitter den. Pusser lettet ut. Speaking of. Vi er på topp 8. Dette er Camera Bion. For at ikke vi skal stå i veien for mye, så... Flytter vi den litt? Jeg må flytte den litt. Ja, flytte litt opp her. Å, bra her. Nå sliter Dekke. Han får en throw. Victim parry! Pressure her, altså.
Ja. Ser Er så mye pressure. Ja. For nå flippet de stønd. Hvis jeg ikke kan ta den her, så er det siste runde. Åh, det her var bra throw. Inn I veggen med deg. Åh, vilken... Åh, det var game! That's it. That's it. Flippet dem går videre. Ja. Ja, det var det som kom til. Ja, det var det. Ja, det var det. Ja, det var Vi da leder som heter, men topp 8 bracket med da. Flubbe. Still alive. Den kicking. Hva dette bracket? Jeg tror vi har gjort det riktig på andre løs. Den må opp litt grann. Tenkte du ned, ja. Ja, den skal på 100... Den skal på 105, den er på 115, den skal opp litt grann. Den skal opp. Den for liten. Der, ja. 120 tror jeg skal opp. Strykt ut. Stemning her på slutten. Det gjør det. Jeg begynner å merke at kanskje det var riktig valg å ha Sweetfighter på slutten, for det de som kjøper den neste her nå. Oh yes, oh yes. Vi må si deg ikke opp I vår denne navn. Okidaki på player 1 og Ken. Team Trusty Ken. Old Android. På Marissa. Da ser vi hvordan det går her nå. Bilde bars og sånt til som det. Oh yes, oh yes. Ja. Så... Det tar litt tid før man kan finne ut en annen åpning som skal til for å komme seg. Ja, her kommer Ken. Her kommer Okidaki. Ja. Ja, og han ender svarer. Oh, Ken er empty. Nei. Bare ikke empty, sorry. Oh.
Her litt tens nå. Og den som treffer nå vinner. Det ble Mokidaki. Ta første runde. Mokidaki opp en stert. Inn i hjørnet med deg. Inn i hjørnet. Men Ander kommer seg ut. Bra jump over, bra switch. Oi. Det her Mokidaki sin første tapplatte. Tenker jeg det. Ja, kommer langt. Startet tekken. Stilig. Bra punish! Ok, get him. Yes. Is this death? Ja. Det det. Ja. Stilig. Supert. Mokidaki spiller sterkt. Det spørsmålet om det går det rett tilbake inn i. Det noen rematch? Vi får se. Ja da. Nei, Kaido Flex. Hva skal han spille da? You? Lore battle. Ok. Vel røst i Lore battle. Det blir bra, skal vi se. Her kommer The Fireball for Shoryukens. Bra nok da. Hvilken jump up! Bra throw. Nærmere veggen. Pushe. Bra parry. Han ikke redd for å være i midrange. Hvilken parry! Bam! Får seg mix-ups nå, ass. Ja. Hvilken bra hente her! Mokidaki on a fire! Bra throw! Mission, ass. Bra throw! Går det for mix? Nei. Ligger på en tredje. Ok, nå er det en annen som skal være til veggen. Dokens. Nei. Bra! Han vil ikke la han gjøre noe her. Let's go, Mokidaki! Han føler nok på nærhør nå, tror jeg. Duttet opp 8 allerede i semis. Så han vinner denne finalen. Starter sterkt første runde. Andre runde med den. Konsentrert som bare det. Ja. Bra throw inn i veggen for Android. Kommer Mokidaki se ut. Ja, han litt tentativ. Bra hente her. Bra throw! Ok, he's still in it. Det her bra. Bra! Kommer low wind swing, ok. Han dropper på mot. Ikke glad. Han har ikke noe. Stamina. Men det går greit, viktig! Skjerm i veggen der, det GG's. Shit. Han må bare få det tilbake, for nå har jo Android fått tilbake stamina sitt. Ok, han fikk tilbake tide. Han kan pusse litt nå. Ja. Men begge har kryptet. Det her cold. Bra! Det var stilig. 1-1. Straight into it. Går til neste. Voice cracks. Du for excited, kompis. Ja, eller for jeg sitter og prater i 6 timer, så det går fint det også. Ja. Det er det vi skal gjøre. Jeg er klar for parry, så... Let's go, Mokidaki! No fear. Åh, sweep! Bra throw der! Misfit på grab, og så blir han grabba selv. Impact, nice! Bra! Stilig! There we go, en til!
Mokidiki trenger bare en til nå for å komme til kanskje hans største resultat. Ja. Selv om det slutt, så det her noe han har investert ganske lenge på. Oh yes, oh yes. Første topp 8, allerede semis. Ja. Kanskje finale snart. Selv om han originerer fra Tekken, så har det ingenting å si. For dette her jo en stor glede for han. Oh yes, oh yes. Åh, oh, hvilken finish! Ja, mannen klar! Han ferdig. Og ja, pro! Åh, er det bait? Åh, risk it all for the biscuit! Åh! Hvor mye får han nå? Man vet ikke hvis det er Han har fortsatt livet da. Fortsatt livet. Men begge to er alle sammen da. Ja. Åh! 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 Det var klutsch. Veldig klart. Åh, oh, punish that, okay, punish that, yeah. Punish those, punish those. Ingen av de her bar da, så dette her jo... Oh, EX, DP out of the system. Tepper inn, men ikke noe... Oi! No fear, og sweep. Bra, parry! Nice parry! Åh, shit, får jeg ingenting ut av det. Ok. Chili. Ja. Gå inn i spint. Åh, oh, nice, jeg trodde det skulle komme en grab. Gjorde ikke det. No. Oh, bra counter hit. Løper inn igjen. Og igjen. Du har ikke mye stamina. Ingen av de har det nå! Der, kom igjen nå, Moki! Kom igjen, Moki! Lite liv igjen nå. Nei, forsiktig nå, sånn han. Ja da! Moki er i finale! Moki er i finals! Ja, tenkte jeg det. Fy faen, ass! Er det stort? Ja. Gjør sin, okay. Gjør sin turneringsprestasjon noen gang. Er det so good? Let's go, Moki! Yep. Så får vi oppdatere bracketen. Det blir 2-1 og vinner Svana. Karakteren som var litt bøst i starten av SF6? Det vet jeg faktisk ikke. Det kan være noen andre karakterer der som er kommet. Kan det være, jeg er usikker. Åh, bra her. Okay,
Og enda mer bra her. Ja, bra Lovlas! Hahaha! Dra over den. Oi, kommer inn på den. You're in finals! First top 8 finals! That's great, dude! Åh, oh, kom inn! Ned! Oi, miss! Oi, oi, oi! Tidig! Oi, hvordan kommer seg igjen? Nice! Det var det noe inn i den attacken av der. Men, så hvis vi klarer å klare de riktige tidspunktene der, så kan vi få best noe utbytte av det. Breaking those. Shout out til Banja, forresten. En annen også som er tidligere Blanka. I Norge. Oi, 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 reconnecting this. Yes, det gjør vi det. Oi, misset den siste. Det er litt vanskelig og teknikal, den er sikkert. Oi, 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 stilig. Bra keep out der. Oi, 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 det spiser alt det der. Bra. Going to cross. Similid igjen. Oi, oi, oi. Du leter aldri riktig! Ja da! Det er skummelt, ass! Ja. Man has no fear. Gå rett inn! Der, ja. Ok. Nice! Sorry. Grab. Det ser dårlig ut for Shoryuken her. Han prøver innerst på innen å komme seg inn. Ja. Hopp, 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 oi. Fy faen. Stilig. Bra på dag, Texas Smash Game. Skal rett inn, og har ikke tid til å gjøre noe annet enn det. Løper inn med dashes, flabbedab. Bra throw break. Bra blocks, Vi tror feil, ikke vet. Ja. Ja, bra. Første runde til Shoryuken i andre game. Was not down. Had a intense. What a whip! Synd du ikke klarte det. Bra! Hvis jeg bar det du må bruke, så er det nå hopper over den. Synd du ikke klarte det. Bra! Runde til hodet. Still alive på denne runden. Flubberud trenger en vind til. Kan du gå videre?
Yeah. Bra parry. Bra throw. Bra en tier. Bra for å skrive. Bra stor ryken denne gangen. Er det her? Det her mye damage. Det mye damage. Ja, det nok. That's it. That's it. Spillerne er klare. Yes. Det var i hvert fall kul og spesielt for Everydub litt pusserom. Da har vi Android på P1 og Maha på P2. Losers quarters. Yeah. Og så det P1 eller Android. Og Maha. Headsetet er på denne gangen for begge spillere. Vi ikke vant til et high quality headset her. Let's go.
Nei! Det ser ut som vi har noe libidosus. Det ser ut som vi har noe libidosus her. Han spiller videre. Ja, han spurte hvis vi skulle pause, men Andrew sa han helt på. Det var snakk om lydeffekter ikke fungerer for noe. Jeg vet ikke om det har noe med seg til å gjøre. Men... Det er usikkert. Navnet er feil. Jeg er på feil side. Tusen det. Ja, det er det med. Han spiller jo... Skimmelig. Takk til dere. Door. Jeg har aldri fått med at Andrew skulle spille Jamie. Hva sa han? Dansen. Da er egentlig kameraene også feil, men de sitter jo feil side. Maha sitter på venstre, eller det er på høyre, okay. Egentlig. Egentlig, ja. Så kameraene stemmer ikke. Nei, det fikser vi. Hva skjer med dem? Ja, vi skal bare ta og sjekke noen tekniske greier nå. Vi skal bare teste liv. Det er ikke spiller ikke ennå. Ok, så vi har noen tekniske ting som er fikse. Neste uke, du tror det? Da har vi gått takk. Nei, vi hadde litt sånn issue med... Det var sound issue. Sound issue, så vi prøver å fikse det. Men nå kjører de. Super.
Maha hadde offensiv. Ja. Digger at artwork klar på vei til bakken. Ja. Det er en bra effekt på det. Oh yes. Boom! Maha må gi øyne. Android må jobbe for det han gjør. Ja. Vel, hvis du har svittet etter fire på blåhjem, så får du komme på blåhjem, og så får du litt request av det. Ja. Ja. Tidlig. Bra, bra, bra til Maha. Ja, så... Og så at det aldri noe helt 100% som fungerer i laget, så må man vente seg til ting ikke går som de skal. Ja. Som sagt, så man har ofte vennet seg til at det kan ikke komme opp noe som ikke går som det skal, så yeah. Må man liksom jobbe seg videre med det, da. Yeah. Ja. Så da var det 2-0. 2-0 til Maha. Til Livin. Det er vel Coolie og Flubbedub som skal komme opp, tenker jeg. Coolie og Flubbedub! Flytter du tilbake kamerene? Flytter du tilbake kamerene? Ja, de satt på feil side. Jeg gjorde det. Det var det de gjorde. Det var det første som kamerene fikk av. Har Kuri sitt nummer akkurat nå, ass. Litt comeback her nå. Bra jump-in. Uff, stilig! Ja! Oi, oi. Her droppet kommer. Det var greit, da. Han er for sånn life-ly. Rakk å lande ned i tiden. Ja, oh ja. Stor life-ly også. Boom, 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 boom. Stilig, stilig. Vi skal ha Flubbedub allerede gått gjennom én
en, vet du hva, nå står stille, en Rashid allerede. Ja. Og da får second one. Virkelig. Ja, han klar for noe på det samme tid. Makosta i chatten, let's go! Flubbedup har... Gjort det bra, altså. Kul, jo. Nice, pro escape. Oh, stilig, stilig. Okay. Oh, stilig. Oh, bra, getta plugs. Bra pro escape. Ja. Yeah. Det er det, det er det. Det er det, da. Bra! Han måtte komme inn, og det gjør han. Det var ikke noe droppet på meg, tror jeg. Det hadde ikke noe range i hjørnet på den. Nei. Ok, litt penner. Skulle jobbe med å komme seg fremover her, men det blir tøtt. Blir det. Ja. Slubber du til bra. Det er kneet. Ja, bra. Red, bro. Ja. Oh, nice bra, block. Du, blocks. Full defensive her fra flubber der. Begge på tur av det her, ja. Stil til det. Okay. Jeg trenger for å vinne en til for å gå videre til Simuna Nusur. Det var raske games her på denne gangen. Å, bra! Det kommer ikke ut av veggen, faktisk. Prøver å pushe inn Fubbedub. Går ikke så veldig bra. Oh, stilig, Jasmin! Litt minikombo. Åh! Oh, nice der. Tilbake inn i hjørnet med deg. Andre siden. Ok, jeg kommer på nå. Men han tar seg ut igjen. Ja, spenste 2 mil i bar. Dead Storm. Nice parry, men vi tar på bøtten her. Ja, det. Sånn til å være mye... Ja, ok, den her. Bra blocking her. Oh, kommer seg ut. Åh, bra! Nice. Det er en ja, det var rass. Da er kule ute, og slutter du videre. Ja, ja det er Man's on a Mission, altså. Man's on a Mission. Kjører vi Winners Final? Det er Moki Danki. Stiletto, er det vel? Stiletto, ja. Dette kan bli tøft. Stiletto er god, men det er også Moki Danki. Ja. Det er Moki Dankis, som sagt. Beste resultat så langt. Ja, beste turneringsresultat. Det er helt for sjø. Så han spørste om han aldri vært i den scenarien her tidligere. Nei. Så han kan ikke lene på erfaringen dessverre. Nei. Så, det her er all new untested waters for Mokinaki. Ja, definitivt. Har vi endret navnet på... Ja, det har vi på. Da er det stiletto på P1. Mhm, og så er vi... Moki Danki. Det er winners, winners finals. Jep. Som sagt, hvis vi finner mer av... turneringsoppsettet og alt det der, gå inn på rbnorway.org/rbn-liga-64. Finner du allting om poeng og teamplan og hvem vi spiller, hvilken uker, hvilken spill som er hvilken uker. Og signups selvfølgelig. Yes. Veldig viktig med det. Ja, så egen Discord-community. Vi kommer til å legge til litt ekstra som vi har fått informasjon av, så... Yes. Men her er i hvert fall det main om hans. Kan også scanne QR-koden, eller følge oss på sosiale medier for mer informasjon, medlemsreturneringer, og diverse saker.
inne på fighting-games. Vi hadde ikke kommet så langt takket være Esportalliansen og Sparebankstiftelsen for å ta dem for utstyr. Vi er takknemlige for at de har hjulpet å bidra oss til å kjøpe oss inn og kjøpe oss utstyr i forhold til det vi trenger her for å kjøre på oss på best mulig vis. Vi kjøpte inn noen helt nye PS-skjermere, skjermer. Her er poengsummene så langt. Mer informasjon finner dere på hjemmesiden. Ja. Beginning operation. Det blir bra. Don't expect me to be a pusher. Da kjører vi. Lykke til begge to. Yeah. Her er stor kamp. Som sagt, dette er first of 3. Å, stilig. Mokki Daki oppforstakt. Bra svarskritt. Begge to har sjanse til å spille hverandre på det siden. Kanskje de har funnet noen baner de har. Se. Stilig av Mokki Daki. Nå har han ikke noe stamina, da. Ja, ok. Stønn kanskje snart. Ok, det er ikke noen nødvendig defensiv ja, der. Oi, ja, stønn. Det er det. Ja, ja. Neste drop, det er ikke sånn at det er slow. Ja. Denne gangen er det godt å si men Mokki der, ja. Tilbake inn i hjørnet. Bra throw escape. Da har vi der. Åh, oh, stilig punish! Bom, bom, bom! Damage. Åh, oh, oh, stilig jump over! Bra throw escape. Åh, oh, stilig throw. Her er det fra... Åh, oh, stilig jump over! Yes! Damn, Mokki der, Gil! Let's go! Yes! Okay, that's him is a little more roll back. Bra trade there. Vente, Vegard venter på EF her. Okay, blokker nå den ute. Sånn samme. Og stemme om og sånn. Okay, nice throw escape på Siletto. Oi, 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 oi. Let's go. Vi bruker jo alt her da, men skulle vi stille der. Det er ikke helt over for Mokki Daki her da. Vi kan se for deg begge går back and forth. Nice sweep. Åh, misser grabben, og så blir han grabba selv der. Jeg var close da. Ja. Ok, Siletto nå med den første runde. Throw escape her igjen. Ok, begge bare står og kjøper henne igjen. Her kommer sweepen. Hard knockdowns. Ja. Vi blatter oss! Mokki Daki on the board. Jeg vet at han må jobbe seg inn her. Grand fans er jeg sikker på, men det skal mye til for å komme frem dit. Oh yes, oh yes. Very good. Oh, counter. Jeg straffa for å prøve å... Oi, switch! Ok, we're going for the big ones! Oh, bra! Oh, nice whip! Punish! Det er 1-1! Yes, i denne første 3. Mokki Daki ser sterket i dag, altså. Hæ? Mokki Daki ser sterket i dag. Han gjør det. Han har grindet varmet opp i ganske godt i sted, ja. Han er ute på revenge for å ikke klare å signe opp i Tekken 8 i tide. Yes, han er det.
tar ut alle frustrasjoner her nå. Ja. Yeah. Oh, what a parry. Oh, bra, Gette. Oh, nice one! Okay. Boys got combos. And a throw. Ja, men da, ikke mye stamina nå da. Oh, yes! Er det intenst, ass? Ja, ja. Oi, gå på slip. Åh, fikk ikke så mye på det her, Siletto. Ok, en mer. Bra, nice. Bra. Åh, den der ser tøtt. Den der ser hard combo. Bra blockstring her fra Siletto. Åh, bra! Nice intro. Bra escape. Ja, bra, Siletto. Boom. Kom, kom, kom. Åh, bra! Åh, stun! Ok, this is it. No, he dropped it! To escape igjen, Brasiletto. Shit happens. Ja, men det går greit. Han har full life i det her. Ja, trenger bare litt. Åh, en fro! Let's go. Mokki, det er ikke breathing a sigh of relief. Ja. Ok, så vi inn i final rounds nå. Må ikke dekke her nå overtaket forløpig, men det kan gjerne si lett å finne teken her. Stiletto spiller som veldig bra. Det er også noe dekker. Må ikke dekke til ranked you, Dagata. Han har kommet langt. Han har kostet min her da. Ja, men det går greit. Han er bra nok da. Bra jump up. Åh, oh, yeah. Det er så bra i Mind Games her, ass. Igjen? Skal han drop, skal han hoppe, skal han grab det. Åh, oh, blokka riktig. Åh, oh, oh, nice intro. Han tar meg, ja. Han prøvde å trene bilsk og holde seg i det der. Yes. Da er det Siletto som har overtaket i denne setet her. Åh, oh, han fikk det. Bra, ja. Bra, bra. Ja. Så skal jeg på barn her, tenker jeg. Ingen gjør noe for at jeg må bruke den. Nice switch. Bra der. Her er det kombo. Ja. Inn i hjørnet med det. Ok. Bra, bro. Mix it. Throw it again. Nei. Ja, da. Det kommer til throw. Og jump. Åh, forsiktig nå. Det kan komme en good finish. Åh, side switch. Ok, opp for den i stedet for. Det er spennende til å kjøre på. Det her er bra blokking, ass. Han har ikke lyst til å bruke i barn her, Mokki Dekki. Nice! Still alive. Oh, let's go! Mokki Dekki, godt stive i finalen. Ja. Det er bra her. Yes, spens det mye, ja. Riktig måte, riktig tidspunkt å gjøre på. Nå er borten her livet nesten borte. Men man må huske at... Bra, det er bra, bro. Oh, nice! Men det er ikke dev, da. Jo, det er dev. Jo, nei! Sliver her! Ja, da! Ok! Det er winners final. Yeah. Too early. Det er første tre fortsatt. Nei, men de er vel ikke... Hæ? Dem? Er det? 3-1. Oi! Vi missed one! Vi må ha misset en, da vi. Damn! Wow! Beklager, folkens. Vi har gått så... Vi har gått så fort at vi har ikke merket det. Holy shit! Vi har så spacet inn. Beklager, folkens, og vi kunne ikke følge på score, altså. Wow! I was confused there for a second. Ja. You won 3 already? Ja. Ja. Skal vi se... Det er... Mokki Dekki i første gang på Grand Finals også. Da sitter Siletto nede der og venter på neste.
det bracketen så far. Da venter vi på Los Angeles. Jeg tror faktisk vi må ikke reke pray at Florida vi ikke får den loser run her nå inn, ass. Oh, yes, yes. Men det jo da Florida og Maha som skal inn først da I første gang, da. Så Maha kan ta stoppe run til Florida. Man jobber seg ganske lang tid. Lucy semifinals, da det first to 2 som gjelder, ikke first to 3, first to 2 som gjelder. Så... Ok, vi skal ha en button check in-game. Som sagt, dette button checking, så det ikke noe match, det matchen går med. Ok, begge spillerne klare. Okay, there we go. Okay, that's it for the level of that. Don't set on that. Set me up. Let's go escape them out. Woo! Counter! Okay, we sweep it in and we go full dash in. Oh, so veg to veg. Get back over there. Oi, oi, oi. Inne blender for full club, men han switcher side her. Og den siste din connecten er hitten her, men det charger mot. Bra hant her. Ja. Åh, dashes. Åh, grab. Nei, det blir en impact, og that's it. Begge på critical arts. Ingen har lyst til å spenne den der. Åh, der var det. Det var nice delay. Vi holder, vi holder. Ja, ble det merket den delayen her, som var ganske bra. For en grab! Stilig. Masse damage. Ja, mye damage, ass. Nå skal jeg hente seg inn nå etter første match. Jeg tror begge på denne bar, da. Åh, we block those. Nice impact.
Ok, vi må være nå. Ender opp med Power Man i første setet her. Very strong. Ok, vi spiller musikk. Vi parry den. Vi får se om den andre treffer min. Ok. Nei, no chance in her. Jeg skal sikre at denne går inn. En ut i prøv. Long distance i forhold til der, altså. Åh! Okay. Er det en comeback i den killen, altså? Er det en comeback? Nei. Det skjer ikke. Det skjer ikke. Det var skummelt, da. Skummelt, da. Men kontroll nok for hvem jeg har der. Big Maha når du var fedt ditt. Åh, det svir! Så jeg skal hitte herfor. Nice block, men blir hittet herfor den liten her. Igjen, vi spiller musikk. Oh, what a whip. Vent til støyen. De koser seg, disse folka her. 1-1. Ok. Dashes inn her. Stammen er nede allerede. For MA. Nice throw escape fra fløp. Se på det her da. Jeg har aldri sett den der på. Oi. Det er kjempe kost, ass. Jeg vil ikke bruke den barn her. Den vi skipper. Ok. En til igjen på Maha her for å komme til... Til Thanos. Jeg prøver at han må jobbe da, hvis han vil møte sin Arsenemesis liv i han Trevor, men still not over yet. Oh, what a parry! Vi blokker den. Ok, prøver det bare våkna. EX wake up. Ok, jeg så som du presset noe der før, men du fikk noe ut av det der, ja. Tidlig fløbbedøm. Han fløbbedøm med major advantage, 3. Level 3 på bar. Han må ha mye å jobbe seg gjennom, men får seg to bar hvert øyeblikk. Der, ja. That's it. That's it, liten connect. Mid-upsen her, mid-high, plugged up. Vi kan jumpe! Ja, viktig. Viktig EX, missa på den her, projektet. Charge-upsen hans. Åh,
disse interconnectorene der. Gjør ikke feil til alt annet. Her kan det bli vondt. Skade her nå. Vi er ikke helt der enda i tenkt oss en ny turneringsoppsett her. Hvem av disse her skal møte Mokidaki? New Grand Finals. Det er litt tøft, for jeg har sett hvor det er gode, begge to er. Men husk det, Mokidakis største trussel er ute nå. Ja. Det er faktisk ut å ta mest. Det er fint. Kommer seg ikke inn her, altså, Siletto. Nei, tøft defense vi har nå. Det er bra. Der er det på drog.
bra dør. Ja, kan bra, bra. Der, ja. Spinner rundt. Sonic spinner. Throw escape. Det var så lett også. Poking on point. Ja. Throw escape. Jeg har en anticipation med throw escape med denne her. Yes. Nå har jeg plantet litt her. Og hoppe over den, hva skal du gjøre da? Spiller musikk nå, ja. Det burde vært det gamet. Ja. Jeg er på musikken, jeg vil face your for Maha. Kimberly wins! Som musikken er dårlig, men kanskje noe lei av rom. Ja. Det kan vi kjenne nå. Nå lager det. One point. Ja. Solen er så god for meg da, så vi er klar. Jeg har trett. Ok, god forestill. Prøver å finne en åpning. Jeg tror det var ikke noe mulig å komme til det. Åh, så til 9x. Ok! Connector igjen. God forestill. Åh, all the mix! We'll do it again. Ja, jeg skjønte den tredje på ham. Ok, greit. Hvis jeg kommer bak til dette til nå, så er det noe rett og noe mer skjer ikke. Hvem var det som skulle med meg? Du vet det litt. Spørsmål, jeg husker ikke. Det får vi finne ut av etter hvert. Det var folk i denne bracketen her, tror jeg. Nei, han var i lukebakken. Ja, så... Det er bare for oss å vite, resten vet allerede. Jeg kan se. Ja, min telefon er på 2%, så jeg må vente litt. Ja, det finnes ikke laden min, for jeg skal skjøpe den hjemme over der. Here it goes. Da skal vi straffe hardt. Skeletto er klar på det, men det blir ikke ferdig med den i maten sitt. Kan det være utslagsgivende? Mahar på burnout. Full offensive her nå. Bruker musikken sin. Det skal bli mye damage da. Er ikke der. Oh, what a impact. 2-0. Og dermed er da Maha on...
nesten matchpoint, men god vei. Mangler en runde unna. Ok. Jeg vet ikke hva. Hva ser vi nå? Vi grep opp. Ok, nå er han fire, ass. Fucking, nå puster hun meg, Siletto! Working on the perfect! Spence the bar, bare for å få det. Ja. Perfect, yo! En til. Ja, kul, liksom, tonen ned. Nå er kul, jeg er ute allerede. Det er spørsmålet, jeg slo kul i Maha under Lucius. Nei, jeg tatt noen flagge da, ok, det er en ekstens. Ok, nice grab escape. Oh, impact! Det var hurt. Men har ikke stamina til å fullføre kommende dine, egentlig. Der var det, nice! Still have the bar da, snart. På begge, sivet. Ok, den var viktig. En til nå, så er det game nesten. Nå, no, den skiten er så viktig. Ja, fortsatt. Ja. Så lett å jobbe seg fremover. Gjør det. Viser at du må faktisk kjempe litt fremover. Ja, show escape for Siletto. Jeg er ikke over til noen sier jeg er over, hvertfall. Siletto jobber seg videre nå. Ha, det er den momenten han trenger. Nice throw escape fra Maha. Få på den her. Ok, begge vipper litt bra. Men vi venter på å finne en hull til å... Ta litt benefit, ja, nice interruption her. Ja, Siletto, nice escape også igjen. Bare for the big stuff, men ikke noe connection her. Åh! Bra! Ikke mulighet til å kaste under parry. Burnout på Maha. Også Maha, oi! I throw escape igjen på Siletto, ja, full utgifte på den. Ok, fint. Åh! Kastet den før impact kom ut. Krise for Maha, men... Ååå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 å her kan være litt dancing etter her for Maha nå, ass. Vil du ha denne muligheten? Dette her kan koste mentalt dip. Ja. Jeg tror Siletto er nå klar til en comeback. Så det er opp til Maha nå å skjøtte den down i sitt dip. Siletto. Ok, med meg. Ja, ja. Igjen, Trolls. Ok, med meg. Nå er våpna nå. Skjønner at hvis jeg skal vinne denne versen her, så må jeg kjøre på. Impact! Se på den! Ok, Maha! Never mind! Siletto har det momentet nå, altså. Det ser ikke bra på Maha, men begge er tre bak. Spiller musikk igjen! Igjen, nå kjører vi. No pressure. Ok, Maha works on it. Selvfølgelig brukte av barn, ja. Nei, ja, this point til Siletto kan bare spare barn til neste runde. In case du får til noe big her. Nice combo.
Troy escape perfect for Maha der, viktig. Ser ut av den tråden. Løper inn. Nå fast i rett to. Full bar. Final round potential. Grand final spot for Maha. Maha som en momentum. Throw escape. Det var litt daunting for Giletto her. This is gonna hurt. Litt grann. Heldigvis. Snakke mer enn. Nice! Jump over. Ikke cross up. Ja. Maha nå on full offensive. Det ser ikke bra ut for Giletto. GG's. Maha nå videre i bracketen. Maha har også faktisk hatt en god runde. Jævla god. To spillere vi har unexpected har kommet så langt. Det var 3-1. 3-1 var det. Nå har vi Okidakis første topp 8, første Grand Finals. Første Grand Finals, første Winners Finals, første Grand Finals. Kan det være første seier også, vi får bare vente og se. Okidaki på P1. Okidaki. På P1, ja. Winners and losers. Yes. Let's go, Moki! Shit, fiske! Lagret du? Lagret du? Kom igjen. Lagret du? Ja. Lagret du. En som jeg trenger å lagre som nå er vel å se om jeg kan... En er klar. Ja. Okidaki, he's in the zone. Ja. Ikke noe tull. Da kjører de. Så dette er Grand Finals siste match. Potensielt match. Siste match. For turneringen, for alle turneringer vi har hatt i dag. I kick-off-eventet. Hvilken parry! Ja. Mokideki from winner side, Maha from loser side. Oh, bra grab der. Okay,
ok. Oh. Så den kommer. Grabber igjen. Let's mix. Again. Ja. Dette kan være en ny greie for Makideki. Han har ikke vært i denne posisjonen før. Han ser på en ledeposisjon. Det gjør at ting blir mer vanskelig for ham. Han har alt opp på kvaliteten her. Bra. Ja. Han spiller så bra. Der ja. Pressure. Ja, ok. Se på damage. Og prøve cashen. Ja, inn i hjørnet. Jeg håper. Heldigvis gjør han ikke så mye skade denne tråden her. Og... Skal det tål selv først, men... Oi, nice carry! Ja, bra throw! Til perfect her, på den tråden, trengt da. Ok. Carry. Og dasher inn med rush. Grab. Oh, hopper inn med no red, eller hva det er for noe. Nice throw escape fra Maha. Sweep, kan skje litt der. Begge på igjen. Oi, throw it. Ja. Oi, vi spiller musikk. Kombo som faen, da. Time to paint some games. Men han er klar på den, ass. Lang vei å gå her, kanskje. Ok. Riktig. Bra. Måtte gå på alt det der. Vi klarer det. Nice. Viktig første runde for første kamp for Maha. Ja. Det skal bli en struggle her for Makideki, ass. Oh, yes. Maheim har spart på en pair. Ja. Han beat this and win it with you. Oh! Jeg hører at han har frustrert på miss-inputten her. Yes, det er mye trolls nå. Dette her går mye. Oh, stilig. Bra. Inn i hjørnet med det. Ja. Dette er hvor Makideki er først. Inn i hjørnet. Oh, it will land us. Now he dropped it. Man, okay, Deke, han kjører hit. Okay. That's right. Round two. Okay, let's start on the sweep. Ah, ah. Yes. Oh, nice. Fikk folk til å blokke. Okay. Den var egentlig skulle tjent å komme litt tidligere enn den ansatt, men ja, det catcher meg opp da, det får vi nå. Nice throw escape for Maha. Nice block, vi tar Makideki. Inn med han i veggen. Her han er god. Ja. Let's go! Ja, let's det. Go! Ja, let's go! Ok, 1-1. It's still not over yet. Kjører rett inn. Nå match nummer 3. Ja. Ok. Momentum er... Oi! Ikke parry! Viktig også med den sweepen her. Ja. Bra trade, begge parry. Ok. Ja, jeg prøvde så mange ganger nå. Det var liksom på tide med en throw. Oi! Tror jeg at jeg fikk finne noe et eller annet ut av det. Det blir mye skade, men det er ikke død enda. Nei, det her er ikke... Ikke vann på den feilingen, Andrew. Bra. Okay. Ja da! Ja da! Det kan bli mye. Mye skade. Her er det mye damage. Ja. Nei! Åh, det er nesten! Åh! Jeg var close. Maha tar en viktig runde i denne matchen her. Footsies. Ja. Der ja. Mm. Bra. Bra escape der også. Ikke noe escape, Maha mot vekken. Nå er det Maha sin tur å få han i. Ja da, med nummer 3. Nå er det musikk. Oi. Ja, jeg prøver å skippe det der. Sorry, men det her må ses på.
hadde vært ideelt å ha en tournament modus på, så vi slipper å gjøre det. Ja. Vi har det, og vi får en bit. 2-1. 2-1, det her er kjappe kamper nå. Det er lang uphill battle på Mokideki, men det er fortsatt sjans. Jeg trenger bare ha den ene sterk runde som han hadde siste match. Yes. Den er siste match. Maha må vinne 3 kamper til, hvis han vinner det her. Ja. Reset bracket. Nei, han må vinne en til for å reset bracket. Ja, nå ja. Ja, nå ja. Men sen så 3 til. For å vinne. Ja, ja. Det er fint. Han er god, ass, Maha. Oh. Oh. Finish those. Det här kan vara hit. Okej. Nice parry. Oh, red that. Potential reset. Potential reset. Potential reset. Oh, bra anti-air. Bra, bra, bra. Oh. Igjen, tror jeg. Det er på 3rd time, almost, ja. Det ser dårlig ut på Mokideki, men han må jobbe for det nå, og det gjør han nå. Åh, han gjør det! Her er det bra. Åh, nei! Nei. Ok, finish, nei. Not the range for the second follow-up. Åh, nice! Nice! Fortsatt i livet. Fortsatt potential reset for Maha. Yes. Åh, bra, bra, bra. Ok, endelig får han etter når vi fant 2 ganger i sted. Skile. Bra. Yes, push him in. Oi, oi, oi. Hvis det er nå han skal komme bak, er det nå. Spens the meter. For å få litt life in. Også, i ja. Tillegg. Boom. Masse damage. Åh, missa noe. Så mye som jeg trodde. Åh, det her kan være mye skade på gang. Bruker barn hvert. Nei, droppte! Åh, det her kursa! Åh, begge dropper her. Åh, burnout på begge. Dette er close call. Drop! Åh, det er sweep! Åh, det er drop! Viktig! 2-2. 2-2. Dette her er nervepinnene. Det er det. Oi, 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 oi. Rett inn igjen nå. Måtte da ikke så stert. Ja. Pressure's on. Misslippet deg. Åh, det var jo en slip. Bra, bra, Harry. Jeg har alltid hatt et overtak i runde her nå, men nå må Mokideki få det til her nå, for jeg tapet denne runden her, så er det nesten game over. Ja, det er det. Og det er at han kjører på nå. No remorse! Han går all for risk på det biste! Ja, da, ja, da! Han tar ledelsen første gang i dette setet her! Match point for Mokideki. Tournament point! Tournament point for Mokideki. Ok, vi går for det sweep. Igjen. The mix, oh, og ja, kommer ut med EX DP, dasher inn med grab. Toe break, bra Maha. Bra parry, men han var klar for det her Maha, med å tro ut. Oi, impact igjen. Jeg mener dash. The rush. Truffet. Oi. Empty. Ja, empty, ja. Men, oi, vi spender minor. Tidlig. Is this death? Nei. Ja, det kan hende, ja. Men, tenkte jeg det, Mokideki har bar da. Oi, ok. Men, ok, Mokideki har 3 bar. 3 bar, det er tournament point. Still. Og det er reset point. Ja, det er final round her. Kom igjen, Mokideki. Vi har en kommet til det som er favorite, easy favorite som er. Det er helt lovlig her i Locals. Og Maha treffer den inn. Ok, bra anti. Åh, da skjønner han! Åh, det var big! Åh, igjen! Åh, mye damage! Don't drop! Yes! Er det her death? Nei, men mye damage! He's still alive! Han er fortsatt i livet! NOOOOO! Let's go! Let's go! Jeg trodde han var i livet, han var... Første top 8! Første gang i final! Oi, første vinner svaret tidligere også. Woo!
Ja, da ble vi endelig partner. Jeg vil egentlig ikke ha grandpa liksom. Da får han full pop. Den scalingen jeg trodde jeg faktisk skulle ikke gå, ass. Oh my ja. Lord. Nice. Ja, beklager, ass. Vi var inne på det, ass. Two weeks, no Street Fighter. Yeah. Oi. Beklager at vi skvetter dere, folkens. Det var ikke meningen. Det var ikke meningen, ass. Ja. Så da ender vi ganske kjapt nå. Beklager, folkens, men vi må begynne å stikke nå. Vi har sittet her i over 11 timer, og vi er dævtrøtte og alt det der. Ja, ja. For mer informasjon om hele eventet som går gjennom året, søk inn på, eller gå inn på rbnorvi.org/rbnorvi-liga-24. Og da får du mer informasjon der. What the final? Ja, nice. Jeg håper vi klipper det der, altså. Jeg bare vet ikke det der. Jeg trodde han var i livet, faktisk. Ja, ja, ja. Men han vant. Han vant, tenkte jeg. Åh, det var så bra. Den karen her kom bare for å spille Tekken 8. Han signa opp. Skulle signa opp på dagen. Og så missa han Cola to ganger. Han ble så forbannet at han hadde lyst til å gå hjem. Og så tenkte han, bare Stig stå her og kommentere Tekken 7. Tekken 8, beklager. Og så bare begynner han å dykke, og så bare tenker han, ok, kanskje jeg skal spille Street Fighter likevel, da. Og så vinner han hele greia. Og i tillegg til det, så har han ikke spilt Street Fighter på to uker, fordi han har fått fokus på Tekken 8. Så hvis han skulle retire fra Street Fighter 6 en liten stund, så er dette en god vinn. Men igjen, hvis han vil komme på topp 8, så er han i god... Altså, for sluttspillet, så er han i god rute med allerede denne seieren her. 30 poeng. Ja. Det er bra. Men vi er ferdige nå. Vi er ferdige nå. Vi er good. Vi må dessverre avslutte, så sier vi takk for oss. Takk for oss. Og så sier vi takk for lokalet, at vi fikk låne den dagen her. Oh, yes. Vi prates. Fy faen.